Joiner du meg? Vi holder med salat i morgen, jenta mi. Hva da? Ja. Ok. Noen grillmat-aktig. Få tak i en ekke av grillmat. Nei, jenta mi. Vi spiste grillmat i dag, vi. Grillmat med et fris med et. Elias? Hva? Hvis du fjerner det egghodet ditt, ja. Da får du den ikke på igjen. Ikke? Nei, for det er en sånn event, sånn, når du fikk egg, kunne du sette den på, så hvis du fjerner den nå, så får du den ikke på igjen. Ripp. Skal vi spille Jailbreak? Ja. Og så ta Moana etterpå. Ja. Det er en film. Mhm. Hva er det veldig? Så skal vi ta Superhero Tycoon. Så er det med Superhero Tycoon, da. Skal vi være cops nå, eller? Ja, vi skal prøve å være cops. Vi prøver å være litt cops, også litt kriminelle etterpå. Ja. Ja. Hvis det ikke funker å være cops da, så starter vi med kriminalitet. Jupp. Ok, det står at der, confirm. Nå er jeg politi. Er du da? Ja, vent da. Bare vent på at du kommer inn først. Oi, der gikk et skudd da. Ser man. Jeg skal bare sjekke om. Kan du sjekke om jeg faktisk streamer? Om det funker, liksom? Ja. Ja, politiet funker for meg også. Vent på meg da, hvis du ser meg der. Ja. Oi, shit, jeg hører skudd. Ja, det er bare meg. Ja, du står direkte akkurat nå, så du er, når jeg bare kom inn i lobbyen, stod det at du var direkte. Så du er live. Nice, jeg må bare passe på at jeg faktisk er live. En ser. Wow, det er deg sikkert da. Nei, jeg er ikke inn på streamen, jeg bare så, nå har man liksom logget på YouTube, og så gikk man inn i lobbyen der man kan se mange videoer å velge mellom. Dumt vi ikke får drakter da, det er jo sånn politisk. Ja, men med drakter. Ja, jo, man kan det. We are boring. Vi kan låte som vi er prisoners da, men de ser nok fargen på og greier vår. De prøver å slå den opp! Shit! Oi, nei, det er politimann som prøver å slå den opp. Han slipper igjen. Den prøver å escape han da. Ikke skyte han, da mister du penger også. Ok, jeg er resten. Og da kan det ene at, hvis du, ja, men han slo ikke på den, eller ja? Nei, men han løper gjennom nesten. Hahaha, jeg arresterer alle. Hvis du gjør det, så kommer du til å bli prisoner etter hvert. Ripp henne her. Eller altså, hvis du kommer til å fortsette å arrestere uskyldige folk, så kommer du til å bli prison. Oi, bank robbery! Kom igjen, Nico! Vent litt da, så tar vi uniformene på da. Ja, men uniformen driter jo faen meg. Ja, men det er helikopter. Bare pass på at ingen kommer inn. Fort inn. Ok, kom igjen, helikopter. Let's go, bare få på oss draktene da. Ta shotgun nå, i tilfelle. Ja, det er bank robber, vi må løpe. Vent litt da, jeg vet hvordan man flyr helikopter. Bank robbery. Å herregud, hvor er helikopteret? Nei, den er på vei allerede. Ok, da må vi ta en bil. Ja, men jeg tror du kommer til å spåne en ny etter hvert. Ja, jeg devet, nei, jeg gjorde det ikke. Jump down from the building! Nei! Rosenberg skårer, goddammit. Ok, jeg drar. Jeg trenger bare en politibil. Vent litt da. Det spår, Elias. Gå i politibilen bak her. Nei, jeg kan gjøre det. Vi må forte oss, de har jo sikkert allerede stjert alle tingene. Go! Nei, kan du åpne døra? Gå inn og åpne. Nei, bare sett deg inn igjen. Kom igjen, let's go! Ja, nå er de ferdige da. Men vi kan fortsatt drepe dem. Ja, ta dem. Det var en jente som robba. Damn! To seere. Se, jeg sledder da. Vi kan fortsatt drepe dem. Nå skal jeg sledde i svingen nå. Det var en jente som robba. Ok, nå må vi bare renne på her, eller kjøre på. Det er nok criminals der nå.
Come on, boys. Der ja. Her ja, hopp ut, hopp ut. Der er, der hun, der hun. Arrest, arrester, arrester, arrester. Skyt. Skyt henne. Ja, skyt henne. Yes. Arrester, arrester. Yes. Get ready, bitch. Det er en annen her. Skyt. Du, det er noen på taket som skyter på oss. Det kommer mer criminals. Nei, jeg døde. Jeg drepte han oppe på taket, tror jeg. Nå kommer helikopter også. Ser? Ja. For å redde dagen. Jeg hører helikopter. Der ja, nå er han død, tror jeg. Du der, der, du, du der! Det er Prison Escape. En kriminal prøver å få ut folka sine. Ja, dere jo dreper mange folk. Du, det er et helikopter. Det er et fengselshelikopter. Kan ikke folk bare gjøre ting normalt i stedet for å robbe banks hele tiden? Hva? Ja. Hvor er det skal? Ok. Hei, sier Lucy okay. Boy, 64 barter. Hei, hei. Nå har vi tre seere, ja. Koselig. Men hvem er det? Hvorfor rygger bilen av seg selv? Ok, jeg er et helikopter. Ok, kan du komme og plukke meg opp? Ja. Jeg er her, Nico. Eller, hvor er du hen? Jeg er ved, nede ved garasjen, eller der vi står garage, jeg vet ikke hvor du er. Jeg ser folk i fallskjerm. Ja, det er kriminale som lander nede i nede i fengselet for å få ut kriminelle. Skal jeg bare skyte han da, når han kommer ned. Og så jeg må også passe på, for jeg holder nesten alltid på trykk på space, og da hopper jeg ut av helikopteret. Er du ved garage? Jeg prøver å skyte. Jeg er der. Jeg var der, men jeg prøver å drepe krimineller. Hvordan? Hei, Elias! Her er jeg. Jeg prøver å drepe en fyr, men det går bra. Ok, let's drive. Kan du sove på kanalen, please, vent. Skal bare søke litt på. Åh, du, jeg ser to biler! Du spiller alle Clash Royale. Jeg finner ikke noe underholdning i Clash Royale. Jeg ser ikke noe underholdning i det, men... We have two cars on the road. Two cars on the road, man. Driving very fast. I lost track of them. Kan jeg få kjøre etter deg, eller fly? Jeg vil altså fly. Du, sånn ser jeg mistet hvor de ble av. Oi, er det et kriminal helikopter? Jeg vil også bli! Nico? Nei, Nico, du er gæren i sånne helikopter, ass. Og der er de! What? Hva gjør du? Wow! Fire seere, faktisk. Wow. Nico? Wow, hva gjør du? Men jeg lager Roblox-vid. Nice! Oi, oi. Skudd. Wow! Hvordan åpner døra seg? Du! Shit, shit, shit! Shit! Dere må jo hoppe ut, da! Kan jeg få fly? Please! Jeg vil fly! Se om du kan ta han, skyte han. Nei! Jeg hoppet ut! Jeg hoppet ut! Ja, nå skal jeg... Nei! Wow! Jeg vil fly, jeg vil fly! Give me the chopper! God damn you, Nico! Jeg skulle fly! Jeg skal... Men jeg ser da, jeg ser. For det er... Det respawner hele tiden i helikopteret. Det er her borte. Hvis det er et nytt helikopter, så kan du ta det her, fordi hvis du tar E, så går du høyre opp, og Q får nedover. Nå blir banken robba, da. Ikke helikopter her ennå. Ok, kan jeg få fly, Nico? Ja, da. Jeg skal bare sjekke om helikopter er her. Hvis ikke, så må vi ta en av helikopteren, da. Den er her borte. Hvor i søren er det, da? Bank robbery igjen.
Hva da? Åh, Davids bil da. Hvor er det du skal? Jeg skal se om en av de andre har bankert. For det er maks tre fly opp i lufta nå. Helikopter, mener jeg. Oi, oi! Vent. Ja, jeg leste han! Fort! Nei! La meg få fly en gang, skal jeg vise deg skillset mine. Skyt dem. Nei, du, det er en politimann! Det er en politimann, prøv å skyte dem. Jeg kan ikke skyte dem, bare land. Fly. Men uten at han får fly? Sånn. Så bare land, jeg skal fly. Tenk om han hopper ut. Men jeg gjør det for Nico, er du døv, please? Jeg har ikke noe helikopter igjen. Ok, sånn. Bare hopp ut. I tilfelle han. Så går det inntil. Ok, ja. Hopp. Oh, yeah, har du? Vent, ikke fly! Jeg er støkk inn i. Vent. Okay, jeg er ikke utdannet som det her, men vi flyr. Nei! Ok, vi flyr. Men hvordan går jeg oppover? Bare sånn... E, ok. Der. Ok, jeg hadde reisen. Reisen på det, og Q for å gå ned. Ok, greit. Tenk om det er noen available her. Shoppers. På fengselet. På en av enten på politistasjonen eller... Ja! Gå til fengselet! Det er et ledig! Ok. Så tar jeg det. Fengselet, du ser det. Det er rett på det vanlige. Ok. Så du sitter, please. Vent litt. Jump out, må du trakke oss! Jeg hoppet ut. Nei, jeg hoppet ut! Nei! Bam! Fort deg, ta det da! Han prøver han også! God damn it! Åh! Oh. Hvor er du, Nico? Men shit, hva skjedde med helikopteret? Nei, han fløy vekk. Han flyr vekk med meg. Hva skjedde med helikopteret? Åja, der i backyarden! Nei! Åh, han har picklocket. Det er et helikopter her! Det var en kriminal til å prøve å ta han. Nei! Så tok han den? Åh, han kommer til å klare picklocken! Nei! Det er mitt, han gjorde det! Nei! Så gikk jeg ut også! Det er mitt! Han bare fly meg vekk. Det var bad game, ass. Kjedelig å være cops. I hvert fall nå, alt gjør noe slemt. Vi driver med raider... Skal vi være prisoners? Er det det? Jeg skal bli en prisoner. Jeg skal se, hva er det Moana-greiene? Jeg skal bare se... Moana? Ja, det... Ja, men da logger jeg ut da. For å starte den. Hey guys, welcome back. Damn it, yes, vi på tre serien. Hvor det der drittet ditt, Amiko? Jeg skal logge på det. Jeg må bare finne det, for nå er det jævla faen meg borte for meg. Moana, hva er det man skal gjøre i det gamet da? Island Life, faktisk. Du vet at hvis du starter, så kommer ikke jeg med. Så der Moana sånn, vant den, og boom! Den står at den er sponsored. God damn it! Måne og sånn. Vant den, og boom! To serier, jævla flere serier.
Ok, play! Yes, hva er dette dritt der for noe? Sånn som på filmen. We have... Moana Island Life. Hva er det greiene her for noe? Daily reward, du er liksom... Jeg har selfie stick! Selfies! Og du går an å sove! Hvordan? Jeg sover. Sitt. Det står, Og vi kan kjøpe et hus og bo sammen! Hva er pets? Og du går an å ha pets også? Hva vi skal... Vi er på teens level. Vent, jeg skal bare se. Jeg lurer på hvordan man lager livestream, sier den her. Hvis du har OBS, sånn som jeg har, så går du inn på YouTube, også det ikonet ditt, helt oppe i høyre hjørne, bildet ditt, så trykker du der. Så trykker man på Skaperstudio, og så går man inn til direkte sending, og så trykker man bare start strømming på OBS, og så skal det komme opp der, men... Jeg kan prøve å vise en gang, for der, hvis man ikke har OBS, så vet jeg ikke helt, men... Ok, hva skal du være? Skal vi kjøpe et hus sammen? Skal, hva skal, skal du være kid eller noe sånt? Skal jeg være, jeg kan være kidden din. Ja. Mamma! Kirin! Vet du, er jeg kid nå? Ja. Hvis du går i den grønne. Du går i grønn. Jeg er ti. Ah, ja, du ser at du er... Nei, gå i grønn. Gå i den grønne. Hvordan er det sånn. Her barn? Sett deg inn! Ja, men... Hvordan er det her barn? Jeg tror du må trykke sitt. Det er scuba diving! Ha det! Trykk på den der greia, fordi nå vi kan dra på scuba diving. Jeg tror jeg må trykke på det. Yeah, boy! Skal dive? Jeg skal ha dykkeutstyr. To dive zone. Oh yeah! Wow! Hvor er du? Awesome! Under vannet! Wow! Se på det kule dritt der. Det er mitt, vi har bare to serier. Awesome! Oi, det er en roleplay server! Ja. Wow, det er mange... Å, du, det er en gigantisk hai her. Hva skjer hvis man går utenfor de der sirklene? Utenfor? Jeg tror det er der Saison area er. Så jeg kan bli spist nå, liksom. Det er en svær båt! Kan jeg komme til toppen av vannet, eller? Wow. Hva er det ræva det her var? Skal vi kjøpe et hus sammen? Ok. Har vi sett Moana? Har du sett den? Ja. What the shit i hell? Ok, hvor er du? Jeg er parents. Skal jeg prøve... More magic? Hva betyr det? Oi. Åja, du kan forme deg selv som en liten baby. Ja, det er sånn jeg er. Ok. More magic. Ok, da er jeg kid, ok? Ok, jeg skal... Hva skal jeg hete? Jeg heter... Nick... Jeg er så stygg her! What the fuck? Nikolai, I play. Med color name. Ja, nei, jeg trenger ikke det. Sånn, jeg heter Nikolai. Min fyr heter Lille Tim. Vi er baby. Sær. Så fuck! Ok, hvor er du nå? Jeg er oppe ved vannet. Jeg er oppe av vannet. Oppa. Jeg er ved den der docking-stedet. Se hvor messa opp jeg ser ut da. Armen min er liksom... Vi går og ser hvor messa opp jeg ser ut. Se her. Se på armene mine, de er liksom oppe ved håret. Få deg equipmentet. Få deg equipment. Fy søren. Hei, pappa. Shit, mod, teknerd. Jeg tror du må ta den her tingen. Sånn, teknerd. Jeg tror du må ta egget. Teknerd, du er mod nå. What the fuck er det? Jeg vet ikke, det her er faktisk bare rart. Men du er tech-nerd nå, du er mod nå, tech-nerd. Jeg tror du må gå opp i kurven og trykke sitt. Eller sleep.
Ja. Wow! Hvordan får man barn opp i lille greia? Jeg vet ikke, og der kommer en dame. Babymilk, hva? Jeg tror jeg er for liten for meg selv. Egghodet mitt tror jeg ødelegger litt. Hele? Ja, jeg har fortsatt på skubler. Skal jeg være det da? Vent, ja, nå ser jeg litt messa opp ut. Ok, greit, da er jeg ikke lille Tim lenger. Da skal jeg se på meg da. Å herre, hva er det der for noe? Takk for at jeg må mod, stor fan. Oh my god. Teleport to... Ok, skal vi bare resetter karakterene? Ja. Det er helt messa. Så da har du mod for alle gangene jeg streamer Teknerd. Ok, jeg har teens, dance moves, party time! Yeah, boy! Se på meg, Elias! Fire ser jeg, hei! Hva var det for noe? Ok, jeg danser, ok. Sånn. Please mod. Jeg har bare en som mod akkurat nå, fordi Teknerd er liksom... Vel, he's a good boy. Yeah, altså... boy, jeg dabber! Herregud. Cringy as fuck boy. Jeg kan være DJ. Nei, 50 Robux, det gidder jeg ikke. Rip dance. Please mod, ok. Greit, skal vi kjøpe huset med en? Du ser på yoga min. Se på yoga min. Baksiden og drar mot. Dro liksom beina, eller armene rundt. Ja, jeg gjør det. Se på meg. Og hva med tungen? Å, du ser på meg, ser på meg. Jeg hopper Olav. Hva får du for whipdance? Ok, skal vi kjøpe et hus sammen, eller? Kan jeg... Ja, da er du kølen. Er du kølen? Det lille Tim, liksom. Jeg har kommet hit. Det er en dusje der, ja. Hvordan løper du? Adoption center. Hvordan løper du? Kontroll. Kontroll, da. Hva ser du av nå? Oi, jeg har en ny subscriber! Mr. Charmander 2006. Hei, ny subscriber. Thanks you, mate. Thanks you, mate. Thank you, mate. Du skal bare sjekke noe. Hvor mange abonnenter er det nå? 152. Den her. Åh, oh, du har sammen i dag. Ok, da skal jeg være... Hva skal jeg være da? Hva er det du gjør? Hvor er du? Hvor er du, Nugo? Der er jeg. Æsj, du er så stygg, ass! Hva er det der for noe? Æsj! Hva med noe da? Det er fortsatt stygg uansett. Du har liksom, halsskjedet ditt er liksom over hodet ditt. Vent litt da, så resetter karakteren. Hvor er adoption center? Vent, det er en dame her. Hei, hei, hei. Jeg vet at blonde folk er dummere, men nei, det er bare tullet. Hei, du. Du, Elias, det ser ganske kult faktisk. Ja, får se, hvor er du? Jeg vil spåne. Halla? Halla? Hvor er du? Der ja. Halla? Ja, der ja, det ser litt bedre ut. Ok, greit, skal vi komme og finne oss et hus? Halla? Da kan ikke jeg etter lille Tim eller hei, lille meg, dritt. Pappa... Steinar... Pappa Stein... Åh, er Steinar sensured? Stakkars folk som heter Steinar, da! Pappa... Pappa! Eller pappa... Så... Ok. Hva er navnet blokkert ut? Her er pappa Nikolai. Nisolai. Ok, kom da. Så skal vi gå. Hvorfor skrev du Nisolai? Fordi jeg ville. Okay, da, men du må gå på greia først da. Ok, bare kom hit, din dritt. Jeg skal være kid. Become kid. Du er kid.
Sånn. Jeg skal bare, vet du, jeg skal bare være... Parent. Jeg, ok. Change role to parent. Kanskje litt for, stor halskjed for meg, da. Hva på Roblox spiller dere? Hvis du søker på Moana, Fredrik, så... Iceland Life. Ja, Moana, Iceland Life, og så greier. Ja, babymilk. Jeg drakk opp babymilken min, ja. Fred er på. Skal vi prøve å ringe han? Skal han være kvinne, da? Ja. Da får han være damer. Da får han... Da får han være dame våres. What the fuck happened? Halla. Jeg skjønner ikke hva som skjedde. Jeg prøvde å legge han til. Ok, Fredrik. Kom på Skype og bare legg det til. Ok, greit. Dance time. Skal vi gjøre det, eller ikke? Ja. Greit, da er det dance time. Jeg kan være DJ, ja, boy! Hvordan da? Å, ja, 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 jeg er det, jeg er det. Nei, jeg skal være DJ. Okay. Yeah, boy! Baby på fest! Det passer det, da. Så her er jeg på headset og greier. Hei, Fredrik. Yeah! Hva slags gang satt du på? Det jeg vil. Sett på... Jeg skal sette på panda, fordi... Eller meg. Se lille babyen her på musikk og danser. Den er her. Hva da? Signer panda, sånn. Hvorfor setter du bare på panda? Fredag, du blir stakk! Jeg innser det. Jeg får en film på Roblox, og så er det som en jævlig så er det metal-sang. Du, en sa, oh yeah, panda. Sett på mask opp for å figure dem. Okay, hva med What Does The Fox say, da? De har sikkert ikke hørt om den, bare what the fuck. What does the fox say? I never understand why they call it panda. Hvor koser? Det er my house her også. Er det sånn at Keith arbeider? Skal vi gå på det? Nei, ikke scuba diving, jeg går ikke der. Hva med mask opp? Sjekk om de har hørt den. Elias, prøv mask opp. Kan dere komme? Kan Fredrik, kan du join oss? Hvor er det, Fredrik? Jeg trykker play nå. Play. Tenk da. Kommer eyeball, ja. Vent, jeg må invitere deg til party. Selfie stick! Oh! Ja, men han er her. Jeg må invitere Fredrik. Han er her. Add friend. Han er her, Fredrik. Men ikke i vår gruppe. Men han er i hvert fall gamen, da. Ser du han? Teams! Ja, han ok, bare kom til DJ-plassen. Turn down for what? Så bare stakk. The dropped birds. Memme! Det gjør de memme! Teams! Pets, parents, teams. Hei, memme! Every day I'm shuffling. Nei, jeg er team. Jeg skal bare... Skal du være pet, ja? Stikk på magic more. Trykk på Magic Morp, så velg. Kom til DJ-plassen, da. Du, Elias, prøv å sette på meg. Se på håret mitt. Søren! Elias, kom her, følge til meg. Kom til DJ-plassen. Fredrik er petten. Ok, kom til DJ-plassen, da. Ja. Hvis jeg husker riktig, her, ja. Hold om i. Jeg driver og blæser med deg, what the fuck? Hvilken sang vil du høre, Fredrik? Every day I'm a gummy bear. Ok, jeg rir på deg, Fredrik. Skal dere ha Harlem Shake? Harlem Shake? Ja. Kan vi sette på... Mask off? Ja, Fredrik, stå rolig så ser jeg om jeg kan ri på deg. Hva med den da? Stå rolig så jeg ser om jeg kan ri på deg. Wow, hva gjorde du?
I was doing just fine before I met you. I drink too much, that's yeah, boy. Not true, but I'm okay. Se på meg, Elias. Jeg rir på Fredrik. Spør om noen kan bli mamma. Kommer, nei, jeg bare skal se. Elias? Ja? Kan du sette på mask off? Er det her? Hm? Er det her? Jeg kan ikke se noe. Jeg kan bare velge noen sanger. Hva søren har du setter på? Night scuba! Hva er det? Jeg skal dykke! Jeg skal dykke! Skriver jeg den, sånn, da er det ikke mer DJing for nå. Hvor er scuba diving-greiene? Står oppe på toppen. Oi, shit, jeg drukner! Hvor er Fredderk? Er han her? Jeg drukner! Jeg drukner! Ha det! Scuba instructor, faktisk. Jeg er babyen din, Elias. Jeg kan være instructor, hæ? Se på meg. Halla. Ser jeg kul ut? Se. Jeg skal være teen. Halla, Elias. Se kul ut. Se på headsetet mitt. Kan man bytte sånn jævlig ting? Nei, jeg er teen. Jeg dykker. Bye. Jeg også. Hvor? Oi, det er kule magneter. Du står i diving. Wow! Her er en båt! Jeg er ved magnet! Her er en båt! Ja. Jeg skal kjøre båt. Ja, jeg stikker til båt. Jeg skal båte. Spawn båt. It's raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos, tacos, tacos. Skal vi kjøpe meg en... Skal vi blæse litt mer? Skal vi kjøpe et hus alle sammen? Ja, nå kjøpte jeg nettopp en båt. Ok, nå kjøper jeg et hus, ok? Hei, Fredrik. Kom på båten min. Litt da. Jeg er DJ, jeg. Vi koser deg i vannet, vi. Vent, la meg komme da. Jeg kommer nå. Da. Jibboi! Ah, Fredrik! Jeg er den eneste som er DJ. Få din egen båt. Hæ? Få din egen båt. Wow. Sitt oppe her, ja. Du, det er masse kule båter her, da. See ya, bitches! Ok, da skal jeg ha min egen båt, vil du... Ok, her. Åja. Åja, hvordan får jeg penger? Det er sånn der greier. Skal den blå båten? Du har penger. Ok, nei, men hva er det med det å hoppe så langt til det spillet her, da? Her. Ok, jeg har blå båt. Yeah. Skal vi kjøpe oss et hus sammen, eller? Ja, hvor? Kom da, bare følg etter meg. Ja, med båten vår. Der. Okay, hvor er dere da? Jeg parkerer den. Dere ser jo masse hus. Ved DJ-greier, så er det litt forbi der. Det er toalettet. Det er masse hus her. Det er vann i byen, liksom. Vannby? Ja, det er liksom plattformer oppe på vann. Ok, skal jeg kjøpe et hus? Hva er det for deg? Jo, ok. Fredrik. Kommer av i bolle. Det var skitt i huset. Du, jeg er stengt ute da. Kom inn da, kom inn. Jeg går opp andre etasje. Jeg er inne i andre etasje. Jeg er oppe i senga. Åh, det er andre etasje, ja. Og babykurv, min. Ok, hvem skal være dama? Ja, jeg er teen. Dette er mitt hus til meg. Okay, da er jeg dama. Jeg er DJ-dame. Sett på meg, ja. Baby med dykkeuster. Ok, her er skrivebordet mitt. Jeg er sånn teenager. Og jeg skal Elias, en voksen dame, være sammen med en ung... Nei, ikke være sammen her. DJ Emma. Jo, vi har kidden. Nei, ikke jeg. Jeg er også en unge. Jeg er en teenager.
Du, det har ikke noe å si. Jo. En voksen dame tar seg av en liten. Ja. Nei. Nå kommer ikke dere inn i første etasje. Takk for lov. Ikke? Ok, da bor jeg jo Elias alene, da. Ja, vi låter huset. Det har jeg kanskje. Jeg har det. Jeg har råd. Å, herregud, se på det huset her, da! Søte da, herregud, mungis, det er mitt. Mungis? Se på det huset her, det er sykt. Hvordan får man penger? Man tjener det. Du får fint. Oh, yeah, boy! Jeg skal ha... What the fuck? Se på det huset her, da! Det er mitt! Dere har ikke råd, idiot! 500, jo! Det hadde jeg råd til i stad. Fredrik! Min! Ja! Ja! Den er min! Jeg er inne. Åh, her er sykt fint! Vi får se. Kom, kommer det? Jeg har ikke det med de svære husene. Det er mitt! En baby. Jeg er kjendis. Hvordan får man penger? Hvem vil være petten min og babyen min? Jeg er mann, ja, så jeg kan ikke... Mitt hus. DJ. Det er med mine in-caps og sånn. Jeg sitter i dusjen. Vent litt, at en liten baby... Nei, ut av dusjen min! En liten baby er sånn jævla kjært hus. Ja! Ut av dusjen! Nei, jeg sitter der og dusjer. Nei, du får ikke lov. Da blir du kastet ut. Jeg gjør! Jeg danser mens jeg sitter. Ok, det er plass til ett. En kan sove over hos meg, for det er plass til ett rom til. Jeg er ute og soler meg, jeg. Kom ut og se. For lille kiden så mye penger. Å, her er dusjen. Okay, jeg har 200, så... Her er huset mitt. Her, få se. Hvor er du? Her. Dette er huset til Fredrik. Breakfast. Ok, ha det. Nei, jeg skal ikke ha en hund. Nei, døk. Breakfast. Jeg skal ha en bikkje. Breakfast. Hvis det skal være noen dyr her, skal være en bikkje. Vi må bruke sånn treasure coins, ja. Det gikk jeg ikke. Jeg skal spare til, liksom... Du kan miste, du mister masse hunger og sånn. Ja, men det er dumt. Hvordan kommer det? Kan jeg få litt lunsj, ja? Bare... Okay, jeg trenger hvertfall en mat. Jeg tar den. Det finnes to gule hus. Ok, jeg går og tar DJ, så håper jeg dere kommer etter hvert. Ja, men DJ er jo om kvelden. Nei, kan ta det nå. Ja, men det er mest på breakfast. Ja, hvordan er det DJ? Det er breakfast time. Det er breakfast. Jeg skal sette på litt penger. Breakfast! Alright, we are going on here. Breakfast. What is going on? Hvor er vi med DJ? Åh! Hvor er det med DJ? Jeg har kjøpt meg mat og sånt, ja. Det koster 50 Robux. Mm-hmm. Har du Robux? Ja. Mange da? 311. Jeg mener meg. Jeg driter om jeg går rundt hvor han går. I got a big baby! Hand. Jeg eier så mye. Barer! Hæ, barer? Lekeplass! Hæ? Ok, jeg skal ta båten min, og kjøre litt rundt i båten min. Jeg har en bamse. Klær! Hva var det for noe? Jeg trenger penger, men jeg har ikke penger. Det er en skjønt vei til, jo. Vi går og tar en båttur. Ja, jo. Ha det, boys. Jeg skal sjekke om det her faktisk koster. Og det her er noen båt, da. Boat racing! Racing time! Yes, kom igjen! Nå bare ta en båt, liksom. Oi, 500 treasure coins! Jeg tok en båt. Ok, jeg sjekker om jeg kan... Eller har ikke vi en båt ved stranda? Din jo. Vi har jo båt ved stranda, Elias! Hvor da? Det blå er din. Her da. Den er min, faktisk. Se her! Jeg eier til med en båt, bitches! Ja! Nå kan vi race. Hvor skal vi race igjen? Hus, hei! Hei! Hvor skal vi race? Jeg vet da faen. Bitch! Se på den båten der, da! Jeg vet!
Hvor er racing-greia? Det er litt sånn spørsmål. Jeg skal ta den båten der. Jeg kaster. Ikke fall ned i vannet. Alle steller seg for å race, da. 3! Jeg drar til 3, da. Vi drar dit. Men vi tar en... Er det en haj eller noe? Du, kan du vike blikt? Å, herregud, kom hit! Å, herregud, å, herregud, å, herregud, å, herregud, å, herregud! Det er en stor val her! Åh, shit! Det er en svær val, jeg går til 3-hytta. Vil dere bli med på kvelden og høre meg lage litt DJ-musikk? Å, du, det er sant, og valen beveger seg. Wow! Fordi valer gjør jo det, da. Først mann opp! Boom! Lille baby! Skubbe, David! Ja! Det blir jeg! Ja. Ok, hvor er det for en equipment? Går her, bare gå på de padsa. Ok, jeg er nedi. Boom, boom, boom. Skal vi se hvor mange views vi har. Hvor mange views har vi på streamen? 5. 5. Bye, bitches! Jeg skal ta den fisken her. Ja, det er lurt. Det er et båtvrak. Skal vi dykke i det, det båtvraket? Ja, jeg ser et kjøreoverskip. Hva mener du med cash? Ikke ta den på. Det er masse treasure coins her. Hvor? Hvor da? Det er en boks der. Ja, men det der er jo ikke ekte da, Linus. Det er dumt, ellers så kunne jeg liksom tatt alt det, så kunne jeg kjøpt meg et svært hus. Du har det svære huset ennå, så du kan bare... Jeg har det for alltid. Shit, bare svære... Haien? Ja. Hvor er dere? Jeg tror vi egentlig er små dverger, fordi... Ikke haier er så store. Jeg tror ikke Nemo er så store heller. Det er jo 3 ganger større enn meg nå. Hva er det der? Det er noe på bunnen. Det er noe på bunnen. Hva? Hvor er jeg? Gå, kom til meg. Kom til meg. Kom opp på vannet. Jeg er her borte. Dykk opp. Opp. Jeg fant Elias. Ok, hvor er du? Jeg er langt unna meg. Jeg er liksom her på andre kanten. Liksom. Langt unna. Jeg ser deg ikke. Jeg er langt unna da. Det er en digre haj her. Jeg skal gå innen. Jeg er innen. Du sa at vi skulle komme opp. Hvor er du? Jeg er her. Hvor er du? Vi er inne i cirkelen, Fredrik. Jeg er her. Gå inn i cirkelen, da. Hvor er her? Nå blir det nede ved båten. Hvilken båt? Åh, er det våres? Nei. Gå i cirkelen, Fredrik. Jeg ble sammen med den. Åh, jeg er DJ level 2. Nei. Skilt. Hvordan tar jeg alle DJ-ene? Du tok min båt, tror jeg. Nei, det går ikke an å kjøre andres båt. Jo. Nei. Åh, du trodde meg jo! Det er min båt, ja, men den er jo en båt jeg borte. Jeg bare parkerer den. Og det er en gigantisk haj under båten min. Jeboi! Hei. Møye, sier footballskills. Hei, Fredrik, eller Nico. Hei. Møye, sier footballskills. Bæ, må du si. Bæ er bedre enn møye. Home zone. Ok, kom igjen. Det er huset mitt. Men det er ikke skjønt helt. Kan jeg være kiden deres, to? Ikke min, jeg vet ikke. Vær så snill, please. Nei. Skal jeg være bisje? Ja, jeg er bisje, Fredrik. Eller Nico. Hva? Jeg er ved land. Ja. Hva faen? Hva faen? Vi selger ting. Hvor selger man ting? Jeg selger huset sitt, for jeg vil selge huset mitt. Hva er de greiene her? Stakkars dyr. Dyrebrødder. 2000 sånne her credits koster 40 Robux. Åh! Hvorfor er jeg fortsatt dog? Ok, jeg er sånn her for resten av livet mitt, jeg. Du må rese til karakteren din. Ja,
Herregud, hvordan blir det så? Jeg fant en grotte, tror jeg. 6 seere, yeah boy! 400 sånne der coins koster 10. Vent, hvordan selger man igjen? Jeg vil selge ting! Hvordan selger man? Hæ? Jeg vet ikke. Hvor er dere? Hvor er dere? Ja. Åh, jeg er på et fjell! Åh, gratulerer. Åh, jeg er ved vulkan. Ser det. Hvor er du, Fredrik? Ikke på en vulkan. Ikke på en vulkan? Nei. Så... Det er en fin DJ. Jeg hopper i vulkanen! Gi meg vulkan. Hva jeg står. Vulkanen? Jeg står på vulkanen. Jeg kommer. Står. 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 Står, brød. Står, bror. Det var veldig stiv lava. Du må hoppe med. I believe it's... Åh, kom hit! Kom hit! Hvor? Oppe til der kontikesteinene. Kontikesteinene? Jeg hopper! Hei. Hva? Åh, 40 Robux for å glide. Jeg vet. Roblox er sånn... Dritt. Jeg skal se om det koster faktisk ingenting å kjøpe meg. Åh, oh, jeg har på shorts, ser! Fredrik! Goddammit, se hvordan jeg ser ut. Hvordan har du på shorts? Man går opp på store. Og så er det gratis, hvis man går på taket på store. Så er det gratis å få ting. Fredrik, pass deg! Tenk om man faktisk får det. Ja, jeg får det. Du kan ta på hva som helst. Jeg mener ikke sånn... Like. Oh! Yeah, boy! Se på meg! Se på musklene mine, Fredrik! Du er ikke handsome, Fredrik, Elias. Du kommer aldri til å bli handsome. Elias, du kommer aldri til å bli handsome. Så se på meg da, Fredrik! Synes det... Se da! Muscles! Vent litt, jeg blir til vanlig person. Jeg er stygg som egg i hodet, ass. Du ser på ansiktet mitt! Nå kommer jeg. Hey guys, look at my new abs. Hey guys, welcome back to my brand new video. Today we're gonna play some Roblox with ass. Ok, la meg se. Vekk med DJ stick, og så bare... og så muskler skal jeg ha da. Du fortjener ikke muskler, Elias. Jeg har jo muskler. Jeg kan også være sånn feilfitt, men se her da. Hva faller du da? Se her da, se på meg, det går. Så fin og brun jeg er. Og så de muskene. Ha det, Lucy Boy 69 Bart. En liten dab for deg der. Se på meg. Det er ikke just feit, mens jeg er liksom tynn, se her. Jeg har liksom muskler. Du fortjener ikke den sixpacken. Du er ikke sånn. Jo da. Hva er det for meg da? Du er stygg. Se på meg, jeg er som den, de musklene. Se på meg, ja. Jeg inviterer Fredrik. Åja, jeg blir krasjet. Spill med krasjet. Hva skjedde nå? You can turn up the graphic. Hvor er Fredrik? Det her. Hvor er Fredrik? Det er scuba diving time. Hva gjør dere? Det er scuba diving, ok. Nei. Jeg må adde Fredrik, faktisk. Dammit, jeg har ikke mer muskler. Ok, jeg må hente musklene mine. Elias, du er rar som bare det. Skal jeg bare ta liksom, de musklene her? Ja, det var fint. Hvordan ser man hvor Fredrik er? Nei, nå spiller jeg ikke det. Jeg må ha egghodet. Er Fredrik samme server som oss? Ja. Jeg vet ikke om han er det nå lenger. Jeg stikker det, ha det. Hva ha det? Ok, vel det var vi fort. Ok, hvor er du? Du kom inn. Det er skjedelig, vel? Jeg tar det jeg vil, ok. Ok, jeg skal finne et fjes. Den remover jeg egghodet. Ser. Da får du ikke på igjen. Så her, hvor er det?
Remove. Ja, jeg har fått det på igjen. Jeg kan ta den på her. Ja, men hvis du refresher nå. Og så gjør du det. Når det er halv av. Jeg kan fortsatt ta den på. Jeg tar den. Ja, la meg se den next. Hei, TSRKYT. Jeg trenger noe hår. Det er masse egg. Noe hår. Hæ, hva slags... Hvorfor trenger du hår? Fordi... Hår er vel litt kult, da? Jiboi! Du burde se på meg, jeg er handsome. Handsome? Abonner på deg, TSRYT. Jeg har gjort det, tror jeg. Livie, jeg orker ikke å spille det mer. Jeg skal se om det er noe kule ting. Sånn, Liv. What other games are there? Er det noen horror games du kan spille da, hvis det går på default horror? Vent litt da, du kan ikke bare trykke off sword trainer. Build to survive mod. Nei, hva er dette for noe? Build to survive monsters. Hæ? Så build to survive monsters, da. What the fuck? Hunted. Hunt or be hunted. Breaking point. Ok, vent på meg, da. Vil du bli modd på streamen, Nico? Ja, hvordan gjør du det? Da må du bare gå på streamen og skrive et eller annet. Bare skrive hva som helst. Ok, vent litt da. Da skal jeg skrive noe. Men kommer du inn med meg nå? Fordi nå har jeg gått inn på... Nei, fordi det er jeg som har den. Ja, da får du gå inn. Men bare skriv noe i chatten, sånn random. Ja, da gjør jeg det. Der. Boi! Boi, Mr. Searchplay, så er det dette for noe. Ok, legg til en moderator. Sam. Da er du moderator, så hvis du skriver, så ser du det. Hallo, Sam. Takk så godt igjen. Ok. Sam, ok, skal point, vi... Breaking point. Jep. Mabel. Breaking point. Sånn. Breaking point. Breaking point. It's full of the game. Fys. Jeg ser her nå. Vi har tre seere. Hei, sier Prebs. Hei, what up, mate? Jeg kommer snart tilbake. Har du sett, hvem som kom i dag? Har du sett Outlast episode 2? Ja. Det er scary, den der. Jeg så det bare, jeg ledde av deg, eller jeg husker så mange ganger jeg satt den om og om igjen. Nei. Så cirka 50 ganger eller noe sånt, og jeg ledde hele tiden. ok, jeg starter spillet nå, og så kommer jeg snart tilbake, jeg skal bare hente godtebollen min, ok? Ja. Pui! Mail. Ok, ser du meg? Ja, jeg tror det. Oi, the potato. Og det her betyr at det blir voting. Hvor er du? Hallo? Hei. Hallo, hallo. Hei, Nico Norge. Håper jeg ikke dør med. Kom i lyset, kom i lyset. Jeg hater meg. Faktisk voting, men jeg er veldig glad i... Se på meg. Æsj. Æsj. Ser du meg? Ja. Gjerne, jeg ser, ass. Hva er det der for noe? Oi, vi har bare en som ser på. Å, rip. Oi. Grabs, sing me to sleep, no smoke. Unn deg et øyeblikk med hverdagsluksus. Hvor er folk med deg? Grabs, sing me to sleep, no smoke. Unn ta, unn ta,
Hun grabber deg, eller? Og så sier hun det. Kiss. Hun prøver seg på meg. Eller meg. Man vet ikke. Så hun klemte inn til meg, sånn, hun ble sing me to sleep, og sing me to sleep lyrics, liksom. Jeg står oppe henne, ja. Hello, I'm English. Hello, mate. I'm not so sure du? About that. Okay, Skal vi gjøre sånn at det er bare oss to til slutten? Hvordan da? Da må vi da bare ta samme person da, så hvis den kaster til deg. Så kaster hun tilbake, og hvis den kaster til meg, så kaster jeg til han, og så sprenger den på ham. Okay. Hvis vi er lucky da. Hvis vi er ulucky, så sprenger den på oss. Ja. Nå er det liksom det der spam. Nå er det ikke potet da, nå er det voting, tror jeg. Så da må vi bare vote på alle andre. Da må vi bare vote på en samme fyr da. Da må vi bestemme oss på hvem vi skal vote. Hør at det var veldig mye bråk i sted, når hun slo i greiene. Brazil, we lost it. I love Alan Walker. Who did it? Ok, det er... murder, we kill, vote? Ja, det er vote. Hvem er murder? Det er det sånne spørsmålet. Det er Joker. Jeg vet ikke... Oh, the gun didn't go off. Ok, hvem skal vi ta? Gesten? Gesten. Eller han der, andre som ble pekt på. Yeah, I'm murder. Jeg har ikke blitt voltet på. Er det hvem da? Han fyren som blir voltet på. Blodhåret. Ja, der ja. Ok, ta han gesten okay. Neste gang. Hvem da? Rett over deg? Gesten. Jeg tror det er jenta, hun grønne. Ser du den? Bare pek på noen. Du, en pek på meg, jeg ser hvem som peker på meg. Ikke drept meg! Meg. Ok, så det er... Ingen har votet på meg nå. Ikke votet på meg da. Nå bare en, slapp av. Gesten får det. Ha det, gest. Nei! Nei! Shit! Ikke meg. Det her... ok, gesten. Du må være en av jentene. Eller han vil si noe. Du må være en av jentene, eller noe sånt. Det her kan bli skrevet. Klarer vi å drepe henne? Klarer vi å drepe henne? Boom, si at det var riktig! Ja! Nei! Jeg vet det. Det er dama. Hvem av dem? Det er dama. Det er hun. Ja, it's her. Alle peker på henne. Alle peker på henne. Ripp henne. Ja. Hun peker på seg selv, sikkert. Nei, hun er ikke da. Hun peker på gesten. Da vant vi. Yeah, the murder has died. Jeg visste det fra starten. Ja, yeah, det er noen med blonde damer som alltid liksom, er betrayers. Ok, nå er det breaking point. Jeg gleder meg. Breaking point. Men vi spiller jo det allerede. Ja, men breaking point game-moden. Det var en av murder. Jeg håper jeg blir murder, altså. Eller ikke en av murder, men mange forskjellige. Det er Russian roulette. Eller jeg det da. Ok. Hvem blir drept? Grabs and kiss. Ok, ikke meg. Ikke meg. Det er så typisk. Ikke skyte meg. Hvis liksom, vi sikter på en dude, og det står gun didn't go off, ta av. Så prøver vi, du for eksempel, hvis det ikke skjer på meg, så prøver du å ta den. Ok? Jeg vil skutt. Sær? Ja. The gun didn't go off. Kanskje du vet det, det er ikke meg. Ja. He's so cute, snakker de om meg? Jeg håper de snakker om meg. Nei, jeg tror ikke det. Bikenhår! Bikenhår! God damn it! Kan jeg få lov til å skyte en gang også? Ikke meg nå, eller? Nei, han rett til siden av meg! Nei! Ha det gud som et liv, nei! Sikta han på deg? Mhm. Så du det? Ja, nei.
Ho, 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 ho. Ikke meg, ikke meg. Er det meg nå snart, du? Oh, damn it. Rett i siden av meg. Ok, skal jeg kille i public eller secret? Secret. Secret, ok. Yes! Gunn gikk av. Ikke meg. Nei, jeg hater at folk gjør det offentlig. Neste okay. Er en Epic Girl 800, for hun driver med jukka. Ok. Ok. For liksom når du trykker hopp, når du sitter i stolen, så jukker du. Det er fire andre enn meg. Ikke meg, nå er det meg, vet du. Nei. Åh, rip meg. Det er bare meg og... Ok, secret. Ta jenta, Epic Girl. Var det deg? Jeg drepte noen. Ja, men du skulle tatt Epic Girl. Nei! Nei! Det er typisk, ok, når det er de to til døden. Og så er det potet etter det her. Vet du, trykk på only gun game modes. Kom, Nico. Ja, men det blir det samme. Det blir bare vanlig hele tiden. Ja, men, det blir liksom det samme. Oh, ting. Men har du ikke potet i? Hæ? Har du ikke potet? Jeg har potet. Ok, nå er det potet. Oh. Potato. Jeg har streamet litt over en time nå. Os. Ok, jeg skal kaste til folk. Du skal få Discord. Discord er den nesten skamme, samme som Skype, da. Jeg vet ikke hvem du er. Hæ? Shut up, bacon hair. Jeg vet ikke hvem du er nå. Hvem skal vi bestemme oss for å ta, da? Hæ? Jeg hadde ikke poteten engang. Jeg hadde ikke poteten. Jeg går på only gun game modes. Ja, men du kommer bare på vanlig, Elias. Ja, men da er det ikke potet. Ja, men jeg har prøvd det før. Det er potet, det er voting, det er cheating. Det er det samme. Jeg har prøvd det. Dessuten kom vi ikke på den samme en gang. Jeg tror du kan få sånn på streamen din, sånn nightbot. Jeg vet ikke hvordan. Det er sånn at den liksom viser linker da, til andre steder du kan få tak i han som streamer. Men jeg vet ikke hvordan. Nei, Hjartholm har det. Jeg vet at du ikke vet hvordan, men vi får bare lete da, etter hvert når du blir... Vi finner Nick sikkert nok ut. Det er innstillingen, det er deltakere. Jeg kan administrere moderatorer. Hva betyr det? Det skal bare sjekke. Jeg sjekker YouTube på deg. Teknerd, Mr. Search Place. Finner ikke kanalen din? Jeg finner ikke kanalen din på YouTube. Så du kun... Hva heter den der greia, den holter? Holter IF? Ja, er det det heter? Hva da? Hva skal du der? Jeg skal bare se på kanalen. På YouTube? Ja. Nei, det er ikke det. Den heter HIF Idrettsforening. Hva skal du der? Fordi... Hæ? Hvorfor er det HIF Idrettsforening, eller er det ikke Holter Idrettsforening? Ja, men skal du på nettsiden, eller skal du på YouTube-kanalen? Jeg skal på YouTube-kanalen. Men, vet du hva HIF står for, da? HIF, skal jeg si hva den står for? Ja, da. Idrettsforening. Ja, akkurat. HIF. Står det. Ikke HIF. Idrettsforening, sånn. Ja, HIF Idrettsforening. Men man kan ikke legge ut noen videoer, skjønner du? For man må høre med foreldrene, vet du. For man får lov til å filme dem. Mm-hmm. Så
Så da kommer du på nettsiden, så hvis du søker nå på, på internett, Holter IF, så kommer det her. Og så må de diskutere på et fotballmøte, om det skal bli sånn at det kan bli en sånn videogreie. Så redigerer jeg videoen, legger den inn på en minnebrikke. Pappa tar med den på minnebrikka, hvis det blir en sånn YouTube-videor-del. Så tar han og kobler den til, laster opp videoen på nettsiden. Så jeg har en minnebrikke, som jeg laster ned videoene til, og han tar og laster opp fra dem. Pappa. Okay. Så han har lagt de sponsorene på siden her, Nordkak og sånt. Oi, det er hudet ditt, det er Volt. Jeg skal bare sjekke noe på denne her kanalen her. Jeg lever Breaking Point. Nei. Vi har startet. Okay. Hvem monter du på? Jeg måtte bare på en person. Det var hun. Ja, oh my god, kan det var bare fyren. Kan vi ta en epic girl 800? Hun gjør meg skriver så mye, så de er så langsom. Ta en fyren der som sitter. Jeg har ikke blitt votet på. Nei! Ja, men da bare en vot. Slapp av. Ja, it wasn't me. Nå. Yes! Endelig! Hun skriver hele tiden. Det er irriterende. Hun! Tror du faktisk er han? Men, og gesten blir bare votet på så mye han vil. Jeg blir skutt. Det er han fyren der. Hvem? Det er han fyren der, ja, du døde da, men fyren der. Men da. Tirsdag, onsdag, torsdag. Fredag, lørdag, søndag. Jeg sjekker ut streamen. For alle sammen er her. Spill et annet bane. Sånn. Der står det to seere. Nei! Hva er det? Det er meg jeg blir votet på. Jeg er jo ikke murder nå. Ok. En skriver hei. Så... Nå skal vi gjøre det, Iris. Starte gamet snart. Elias. Vent! God. Nei, å nei, ha det nei. Er det voting? Åja. God damn. Jeg ville ikke ta i public. Noe sånt her. Ble det skutt? Nei, jeg visste at det. Jeg følte ikke med, og så plutselig var jeg inne i game. Jeg var under rett ved siden av deg. Ja, du er jo døve. Ja. Det er nesten ikke lurt å skyte i public, for de ser jo at du tar ikke. Og så vil du ta den, og så bare fortsette. Ok, nå er jeg public. Nei. Nå må du skyte det. Du, neste gang du skyter, ta Epic Girl, hun er så annoying. Oh, jeg døver ikke. Mandag, tirsdag, onsdag, Nei, det er... Ja, ha det livet. Det var en forferdelig død. But thanks for watching the stream. Bye. Yes. Deb. Bye-bye.